Ja, det var i høyden du fortalte om Remco. Ja, det er ikke enkelt til det. Ja, Martha stender huset for en Per opp av bru. De har det så koselig seg ut og tur med tur. Han Per han har en voksen sønn, det har ikke huset. De ruser, de ruser, de ruller meg. Og når det blir mørkt i hver ro og hvert et høl, da krabber han Per opp og tar Martha stiv og stør. Og vil du etta mer så får du synge det selv. Så de ruser, de ruser, de ruller meg. Vi vet nok være mer stillferdige i natt, for sist vi lå i sammen kom sønnen din natt. Og sønnen han sov nok bare mens, men sønnen natt, så de ruser, de ruser, de ruller meg. Det skal vi nok ha rede på, sa Per opp på bru. Han ropte på sønnen sin og sa, kjære du, tog du med deg bak, så er han ned at ifra tuset, de ruser, de ruser, de ruller meg. Men sønnen han snerka og sov av hjelten fyrst. Da Marte ropte, Per, kom og legg deg ved mitt bryst. Og siden var det klapping og kjæring og kyst. De ruser, de ruser, de ruller meg. Da elsken sto på høydepunkt, da lyder det ikke smell. Sønnen han våkner og roper, så det gnell. Treng du noen bak, så jeg klarer du det lel. Så de ruser, de ruser, de ruller meg. Ja, det var ikke noe. Du kan jo vise deg.